Det er egentlig litt merkelig at ikke flere vet hvem vi er. Bosch har utviklet en rekke produkter som du bruker i hverdagen. Det mange ikke vet er at vi også har utviklet mer enn halvparten av teknologien i bilen din. Så hvem tror du er nummer én innenfor bilservice?